at Jussi Björling kommer på operan her i Norge en gang, og så sier du, jeg vet hvor du skal stå og gå. Jeg skal stå på midten der, hele tiden. Ja. Bang! Da kommer du der. Ja. Vi lager en forestilling hvor vi tar vare på innhold og skjønnheten i diktene til Jacobsen. Så får de en verdi. Det faktisk blir rikere. Han har en egen evne til å kunne gi av sitt eget sinn og sitt eget hjertelag. Derfor er han også blitt så stor dikter. Så er det egentlig ganske lettfattelig, for han skriver jo prosa. Han skriver ikke enderim og vanskelige former. Han skriver liksom... Ja, han kan skaffe poesi av en gravmaskin. Og en busser som lengter hjem. Det er jo selvfølgelig ikke vanlige dikteriske, lyriske temaer. Ja, han er en stor dikter. De blir jo gode og store fordi de har noe å gi. Så derfor skal de komme og se på. Ja, det blir jo bedre etter hvert. Jo, det er klart at... Jeg mener, dere har en stor verdensstjerne her, holdt jeg på å si, Rolf Jacobsen. Og hans lyrikk, det er jo viktig at Hamar får ordentlig tak i hva det er for noe. Man tar han opp på scenen og setter lys på ham igjen, altså. Det er det som er vår intensjon, og du vet når vi har den musikken til Amund på denne plata her, da kommer det til å, altså man får det inn på en ny måte. Du må stå der, altså du som har kontrabass, du der borte, du kan stå her. Og så var det en helt annen stemme. Det handler om å prøve å belyse norsk kulturskatt på en ny måte. Og vi prøver å dra det opp av hatten på en måte som forhåpentligvis blir spennende. Vi skal gå inn i dette her med alt vi har. Så vi håper folk tar en tur, da. Ferdig med det. Skulle ikke gå noe sted. Han var vant til å være stjerne, og da sto du der. Det var ikke mye for deg, jo. Thank you.